Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny videoblogg. I dag så har jeg tenkt å dra ut i parken her, like ved meg. Og Soye og min kjæreste er jo med. De er jo dessverre bak kamera, så de er i den retningen der. Jeg filmer nå med 80D, ikke 60D, så nå får jeg mye bedre 60 FPS, og det er deilig. Så fint vær i dag. Det er litt kaldt. Tror det skal begynne å tordne og regne i morgen, men hvis ikke det gjør det i hvert fall, så tror jeg skal ut og ta og grille litt og kose i det fine været. Og hvis det regner, så blir det hjemme og spille i hvert fall. Yes, da har Soya gjort fra seg, og tenkte jeg at ettersom jeg er så nærme butikken, så hvorfor ikke ta og dra i butikken og kjøpe litt brus og kanskje noen snacks. Og vi får se hva vi finner for noe. Ja, da har vi vært i butikken og kjøpt brus, og så klart så fikk jeg kjeft. Fordi det er ikke lov å ha med hunden inn i butikken, noe jeg synes er helt patetisk, fordi at Soya er jo bitte liten, men sånn er det når folk er sure, så man kan ikke gjøre noe mer enn det i hvert fall. Yes, da har jeg kommet hjem, så jeg tenkte at jeg skal ta og redigere litt video. Yes, jeg glemte så klart kjøpe noe, men derfor tenkte jeg å dra til Joker, og så fra Joker til House of Nerds, vet du, som jeg kjeder meg litt, og jeg tror jeg fikk en melding. Mohammed kommenterer. Så, oi. Så det blir spennende. Det går ganske fort på denne 9-botten her. Vi er snart fremme, jeg kan se hvor vi skal inn. Jeg beklager for det blåser litt. Men det er litt sånn vei jeg er i dag i hvert fall. Det er varmt, men det er ikke så varmt som det var i går. De gutta, de jeg ser på. I dag så har jeg ikke gjort så veldig mye enn å ha gått en tur ute med hunden og en tur i butikken. Så tenkte jeg egentlig at jeg skal prøve å laste opp en video hver dag, men jeg er litt usikker om jeg klarer det. Så hvis dere ser at jeg ikke legger ut en video på en dag eller noe sånt, så er det fordi jeg henger litt etter, for jeg skal prøve å ligge med to videoer i forveien, sånn jeg alltid har en video jeg kan legge ut til en fast, ikke sant? Nå er det noen som spør etter Ninebot. Da ser jeg ikke om de kan det. Skal du prøve? Kan du stå der? Jeg kan. Du kan ikke det, du. Jeg kan støtte deg, Kjøle. Ja, greit. Da var det alltid en som skal se på Ninebotten, da. Skal vi se om han klarer det, da. Det blir spennende. Hvis du da bare bruker den armen ved støtte opp. Ja, ok. Og så bare hopper du fort på den. Så prøver du å finne balansen. Ok, jeg klarte ikke. Du klarte ikke helt det der, gjorde du det? Nei. Hvordan kan jeg komme opp egentlig? Var ikke du som sa du kunne kjøre det her, da? Nei, jeg lurte deg. Det var jeg sånn. Det var mer du som prøvde å lure meg. Og bruker du kreften dine ved å prøve å ta den andre beina opp. Yes, da har noen unge gutter fått lov å prøve Ninebotten. Som tror at det er lett, men lett det er det ikke. Så nå er vi også fremme på House of Nerds, så det blir veldig, veldig spennende. Så skal vi sjekke om det er noen folk her, om jeg kjenner noen. Døren er åpen. Så det blir spennende. Så skal vi gå inn. Skal vi sjekke om vi klarer å hoppe opp her. Med en hånd, det klarer vi. Og så skal vi lene oss litt fram. Det er veldig viktig. Yes, da er jeg på House of Nerds. Det er noen par folk her. Men det er ikke så veldig mange her på en ukedag. Jeg tenkte at jeg kan ta og vise dere kjapt hvordan det ser ut. Så for dere som har lyst til å se hvordan House of Nerds ser ut sånn litt, så skjer det i hvert fall nå. Yes,
Insta har dere sett hvordan House of Nerds ser ut, og det jo så klart åpent for alle. Så hvis du har lyst til å ta en tur innom House of Nerds, så det bare å komme til Oslo. Det ligger på Økern. Jeg kan skrive litt beskrivelse hvordan du finner dette plassen her nede I beskrivelsen der. Så kommer du en dag, kanskje vi ses. Det hadde vært veldig morsomt. Så da vet du det, hva? Ja, da har jeg blitt invitert på middag på House of Nerds. Vi skal spise taco. Ja, yeah. Yeah, og det jo Fabian som skal spise. Ja, nei, spise, så jeg lager mat. Han skal lage, jeg skal spise, og du skal filme. Kan han lage mat det? Om han kan lage mat, det finner vi ut av I del 2. Ja, da etterpå. Veldig snart. Så da får du se hvordan Fabian kjøper inn tilbehør til taco, I hvert fall. Du skal jo lage taco til oss. Det skal jeg. Så skal du være med Fabian Ramsey og kjøpe råvarer fra Rema. Yes, nå har vi alle råvarene. Nå skal vi inn på kjøkkenet og gjøre dette her til gamer food. Yes, da har vi vært på House of Nerds og spist taco, som var veldig, veldig godt. Fordi Fabian har laget taco og var veldig dyktig. Så nå blir det å bare dra hjem og gjøre litt etterarbeid på noen videoer. Så jeg håper dere likte denne videobloggen. Så ikke glem å like videoen og kommenter nede I kommentarfeltet hvis det noe dere lurer på. Så ses vi I neste episode. Ha det bra.